Derivasjonsregler. La oss se på noen generelle derivasjonsregler, og starte med følgende regel. Om vi har en funksjon f av x er lik a ganger x opphøyd i n, så er den deriverte av denne funksjonen, det er lik a ganger n, x opphøyd i n minus 1. Et par kommentarer til denne regelen. La oss først bare se om vi kan få en huskeregel. Når vi deriverer den her, så går n ned dit, og så må vi trekke fra 1, altså n minus 1. Så den n som var der, den går ned dit når vi deriverer, og så får vi n minus 1. Det er altså huskeregelen. Og da kan vi spørre spørsmålet, hvor kommer den her fra? Hvorfor er regelen sånn som den er? Og svaret på det ligger i fra forrige video, der vi definerte hva den deriverte er. Dette er den matematiske definisjonen av den deriverte i et punkt, som altså er en grenseverdi. Og om vi setter inn denne spesifikke funksjonen, ax i nt, inn i denne definisjonen, og gjør et par linjers regning, da ender vi opp her. Så dette er altså resultatet når vi bruker definisjonen, og anvender denne generelle definisjonen på denne spesifikke funksjonen, da ender vi altså opp her. Det som er detaljene her hopper vi over i denne videoen, men det som er viktig for oss er å kunne å bruke denne regelen her, og den skal vi bruke gjentatte ganger. I tillegg så har vi følgende generelle regler, nemlig at en derivert av en konstant er 0. La oss se på et eksempel. F av x er lik 5, og den derivert av en konstant, det er 0. Det kan vi jo skjønne hvis vi tegner her et koordinatsystem, og så har vi bare en rett linje sånn som her. Da er den helt flat, og den har ikke noe stigningstall, altså, eller stigningstallet er 0. Så den er helt flat. Så om vi har for eksempel en funksjon, la oss se på den neste. Hvis vi har en sum av funksjoner, og skal derivere den, så er det det samme som å derivere hver enkelt av funksjonene. Også det er en konsekvent av definisjonen av den deriverte, men la oss se hva dette betyr for oss i et spesifikt eksempel. F av x er lik 2x i andre pluss 5x i tredje. Så tar vi å derivere den der. F derivert av x, det er lik 2, og så går den 2-en der ned. 2 ganger x i 2 minus 1, pluss 5 ganger 3x i 3 minus 1. Og da får vi her 2 ganger 2 er 4x i første, og da skriver vi ikke noe i første der, pluss 15x i andre. Om vi gjør nøyaktig det samme, bare at det blir minus der, så blir det minus der på samme måte. Så disse to reglene her, kan vi si er i slekt på mange måter. Eneste forskjellen er at det er en pluss og det er en minus, men hovedpoenget er, om vi har en sum av to ledd, eller differensen mellom to ledd, så betyr det at en deriverte, da skal vi bare derivere hver enkelt av dem, sånn som i dette eksempelet. Og det samme her, om vi har en funksjon som er bare en konstant gange g av x, så er altså en deriverte virker jo bare på det som er en funksjon av x, og konstanten betyr ikke så veldig mye. La oss se på noen spesielle regler av det vi nå har sett på. Spesialtilfeller. Dette er f av x er lik x, og en derivert av det er 1. La oss se hvorfor. F av x er lik x, og så skal vi derivere den karen der. Og da bruker vi denne regelen. For da er det samme som vi har a lik 1 og Nils lik 1. Så da får vi f derivert av x er lik. Her står det egentlig opphøyd i første, om du vil. Så da blir det 1 ganger x opphøyd i 1 minus 1. Og det er det samme som 1 ganger x i nullte. Og x i nullte, det er bare 1. Og 1 ganger 1 er jo fortsatt lik 1. Så den deriverte av x er bare 1. Og det er denne regelen som vi forklarer det med. La oss se på den neste. F av x er lik 1 over x. F av x er lik 1 over x.
Da har jeg lyst til å skrive om den her på en litt annen lur måte. At 1 over x, det er som så x i minus 1. Vi skal komme nærmere tilbake til det der litt senere, når vi holder på med potensregning. Men 1 over x, det er som så x i minus 1, det gjør jobben her, for da kan vi igjen bruke denne regelen. F derivert av x er da lik. Da sier den regelen at da skal den n der skal ned, og da blir det minus 1 her, og da blir det minus 1 gange x i minus 1, og så skal vi trekke fra også 1. Og da får vi her at det her er jo minus x i minus 2, for minus 1 og minus 1 er minus 2. Og når det står x oppe til minus et eller annet, da er det samme som 1 over dette et eller annet. Da blir det her minus 1 delt på x i andre. Med andre ord, vi ser det at den deriverte av 1 over x er det samme som minus 1 over x i andre. La oss se på den siste regelen, som sier følgende. Om vi har en funksjon f av x er lik kvadratrot av x, så har jeg lyst til å skrive om den her på en annen måte, nemlig x opphøyd i en halv. Så disse to måtene å skrive funksjonen på er helt likeverdig, de er akkurat det samme. Så om du foretrekker den måten å skrive det på, eller den måten å skrive på, det er smak og behag. Så om du vil, kvadratrota av x er bare en litt hipp måte å skrive x opphøyd i en halv på. Grunnen til at denne måten å skrive det på kanskje er litt hensiktsmessig, i hvert fall i denne sammenheng, er det at da ser vi umiddelbart at vi kan bruke denne regneregelen. For nå er n vår en halv, og a-en, altså koeffisienten foran variabelen x, er bare en ener. Så la oss derfor bruke regelen og derivere f av x, og vi får en halv som skal ned, så skal en n der ned, som blir en halv gange x opphøyd i en halv minus 1. Når vi deriverer, så er det minus 1. Og da får vi en halv gange x opphøyd i en halv minus 1 er samme som minus en halv. Jo, men når det står x opphøyd i minus et eller annet, da er det samme som 1 over dette et eller annet. Så det er lik en halv gange 1 over x i en halv. Og x i en halv, da kan vi igjen bruke det at x opp i den halv er bare kvadratrota, og da blir det her 1 over 2 ganger kvadratrota av x. Med andre ord, den deriverte av kvadratrota av x er det samme som 1 over 2 kvadratrota av x.